Og for å overleve. Det var ikke så ung, han hadde kraft og makt. Ja, ja. Han var bare et par og 20 år. Jeg kan se det for meg helt forferdelig. Full storm på stat. Ja. Og Stadsvika og rundt Stavinger, det der området der, det er ikke enkelt. Og reporter på Stadlandet var Harald Kolseth. Denne sendingen fra Nyhetsmorgen er over. Ansvarlig Bjørn Christian Jakobsen, produsent Elin Pettersen, teknisk ansvarlig Frode Torshaug, og jeg heter Hege Holm. Hør ekko. Hvilket land i verden tror du har hatt størst økonomisk vekst de siste 10 årene? Svaret er Angola. Mens Europa sliter med finanskrise, går det oppover med mange afrikanske land. Det vil de at du og jeg skal se. Afrika er mer enn elendighet. En time ekko i hele sommer, mellom klokka 9 og 10 i NRK P2. Dette er NRK Alltid Nyheter. Du hører et gjenhør med dagens utgave av Nyhetsmorgen, som vi også sendte mellom klokken 7 og 9. Her er NRK Dagsnytt klokken 10. De 4 hjelpearbeiderne fra flyktninghjelpen som var bortført i Kenya er frigitt. Det bekrefter flyktninghjelpen overfor NRK. Og utenriksmedarbeider Øyvind Nyborg, hva mer vet vi? Nei, vi vet at den nevnte Rasmussen, som jo er generalsekretær, og som satt i en av bilene som unnslapp det væpnede angrepet på fredag, at hun sier at hun er lettet over at gislene er funnet. Det er altså soldater både fra kenyansk og somalsk side som gikk til aksjon i natt. En aksjon hvor det også ble løsnet skudd. En av kidnapperne ble drept, de andre tatt i livet, opplyser hæren til nyhetsbyrået AFP. De skriver også at en av de kidnappete har et skuddsår i benet, og at alle de 4 nå får medisinsk behandling av hæren i området. Det som skjedde videre var altså at måten de ble oppdaget på var at de kom over en bil med folk med forsyninger til kidnapperne, som de da fulgte etter og som pekte ut kidnapperne for dem, og mye tyder på at de har sittet fanget i en grenseby mellom Dif og Dobli, som heller ikke er mer enn et par timers kjøring fra området i Dadaab, der flyktningeleiren er, og som er området der kidnappingen skjedde på fredag. De 4 hjelpearbeiderne er altså frigitt. Takk til deg, utenriksmedarbeider Øyvind Nyborg. Hordaland ble rammet av et jordskjelv like etter klokken 9 i dag tidlig. Skjelvet kunne merkes over store deler av fylket. Bjørn Øyvind. En Kroksrud fra Vaksdal merket skjelvet godt. Jeg lurte på om det var noe sprengning, men det var jo aldri noe smell eller noe, så... Ja, det var i hvert fall veldig rart, og det er skikkelig hvor det rister og skal være i noen minutter. Så jeg på klokka, da var hun 3 minutter over 9 akkurat i det skjedde. Da. Så våkner han her, minste guttungen, han er hjemme her i dag, og han har våknet til dette her og lurte på hvorfor huset vårt rister og ble litt redd og kom inn her og lurte på hva dette var for noe. Og jordskjelveksperter på Universitetet i Bergen arbeider nå med å finne ut hvor senteret for jordskjelvet var, og hvor sterkt det var. I går ble det 18-årsgrense på å ta sol på kommersielle solarier i Norge. Regjeringen har innført aldersgrensen for å hindre at flere får hudkreft. Men Ronny Rath-Peder, formann i Norsk Solarieforening, tror ikke forbudet stopper ungdom fra å sole seg i solarier.
Nei, det tror jeg ikke. Er du under 18 år, så kan du ikke gå i et kommersielt solstudio og sole deg i solarium, men det er ingenting i de nye reglene som sier at ikke du kan sole deg i andre soler i private hjem. Det er jo det som er litt av det underlige her. NRK Dagsnytt, Laila Bråstad. Dette er NRK Alltid Nyheter. Du hører et gjenhør. Med dagens utgave av Nyhetsmorgen, som vi også sendte mellom klokken 7 og 9. Spillselskapet Funcom lanserer Norges største spillsatsing noensinne i morgen, og det er helt avgjørende at de lykkes, mener aksjeanalytiker. Kulturskolen er for dårlig på rekruttering av jenter, det sier instituttleder på jazzlinjen ved NTNU. Og til tross for et svært godt besøk, så går likevel festspillet i Nord-Norge mot underskudd. Dette er Kulturnytt her i NRK P2. Riktig god morgen her i studio, Turi Grønbekk. Spillselskapet Funcom har brukt 6 år og flere hundre millioner. Jona Krona på å utvikle spillet The Secret World. Dette spillet det blir lansert i morgen, og dette er Norges største spillsatsing noensinne. Men med The Voice, store spillet sitt, Age of Conan, så gikk det børsnoterte selskapet på en økonomisk smell. Og nå er det avgjørende for Funcom at de lykkes, det mener aksjeanalytiker. Jeg ser det slåss mot hverandre. Bilder av monstre og zombier fra spillet The Secret World ruller over Jørgen Tronstads PC-skjerm. Det er en skikkelig ganske skummel stemning. Siden 2008 har 26-åringen brukt en god slump av sparepengene på å kjøpe aksjer i det norske spillselskapet Funcom. Det er jo en psykologisk berg-og-dalbane å være aksjonær, og spesielt et firma som Funcom, som, hvor kursen svinger ofte fra dag til dag, og det er veldig vanskelig å tolke hva som vil gjøre at den svinger og ikke svinger. I morgen kommer Funcoms neste store spillsatsing, The Secret World, i butikkene. For Tronstad og de rundt 1100 andre småaksjonærene i selskapet blir det neglebiting i dagene fremover. Vi kan ganske enkelt følge hvor mange spillere som spiller Secret World. Så fra dag til dag kan vi si om spillet blir en suksess eller ikke. Så jeg tror det er mange som kommer til å sitte klistret av skjermen. De neste ukene. Du også, eller? Sannsynligvis. Jo, den aksjen er litt opp i dag, på cirka en drøy 0,5%. Hos investeringsbanken Carnegie på Aker Brygge i Oslo følger aksjeanalytiker Espen Torgersen nøye med på hvordan Funcom-aksjen beveger seg. Sett fra et aksjemarkedsperspektiv så handler alt om dette spillet nå. Alles øyne er rettet mot denne lanseringen. Hvis det blir en suksess, så blir det helt sikkert en aksjesuksess. Og blir det ingen suksess, så er redd nedsiden er større enn oppsiden i aksjen. Funcoms forrige storsatsing Age of Conan fikk svært god mottakelse da det ble gitt ut i 2008. Men det tok ikke lang tid før problemene begynte å dukke opp. Svært mange gikk lei av spillet etter noen få måneder, og samme år som spillet ble lansert, tapte Funcom om lag 200 millioner kroner. Torgersen tror det nå er helt avgjørende for Funcom at spillet blir vellykket. Hvis det da viser seg at det ikke er en suksess, så er det jo klart at da må selskapet inn i et helt annet gir, ned.